De fleste har vel fått med seg at Høyre har og skal ha en bred debatt og vurdering av om vi skal gå for datalagringsdirektivet. Statsråden er jo tilhenger av datalagringsdirektivet og har i motsetning til meg og Høyre konkludert med et ja. I går så sto det en god kronikk på trykk i VG fra kollegaene mine Røe Isaksen og Nikolai Astrup som tok opp spørsmålet om vil datalagringsdirektivet i det hele tatt hjelpe i forhold til Hotmail, Skype, chattekanaler og så videre. Veldig mange mener jo da at det vil ikke hjelpe i det hele tatt. Er statsråden av den oppfatning at implementering av datalagringsdirektivet vil være en god idé og vil hjelpe i forhold til de tre tingene som de blant annet tok opp i sin kronikk? Statsråd Storberget. Ja, det er artig å skifte litt tema, men det har stor relevans til det underliggende i forslaget. Jeg er veldig opptatt av å få fram i alle anledninger at hvis man virkelig skal kunne bekjempe internettrelaterte overgrep, men også annen organisert kriminalitet, da er implementering av datalagringsdirektivet et særs viktig virkemiddel for norsk politi. Og det er også sånn at i dag har vi muligheten for å lagre data, også når det gjelder spørsmålet om nye kommunikasjonsformer og ny teknologi, er det viktig med datalagringsdirektivet. Først og fremst fordi at vi vet at mange bruker gammel teknologi som allerede omfattes. Når man innførte fingeravtrykkreglene og mekanismen på 30-tallet, så sa noen at folk kom til å bruke hansker, så dette kommer ikke til å hjelpe. Vi vet at det ikke holdt stikk. Men samtidig så vet vi at det å lagre data vil også være gjenstand for utvikling. Slik at jeg mener at uansett så vil dette være helt avgjørende for blant annet å ta den internettrelaterte kriminaliteten. Og jeg stusser jo noen ganger over at motstanderne ikke velger å se de personvernmessige hensynene i de barna som utsettes for disse overgrepene. André Oktay-Dahl, andre replikk. Da skal jeg bare gjenta spørsmålet. Spørsmålet dreier seg altså om de tingene som ble tatt opp i forhold med Hotmail, Skype, chattekanaler. Nå svarte ikke statsråden på det. Mener han at implementering av det vil fungere i forhold til de tingene, eller ikke? Statsråd Storberget. For det første har jeg ikke lest den artikkelen, så jeg vil gjerne se hva som påstås i den artikkelen. Og vi har nå gjort ferdig en høringsrunde. Men det er to elementer i datalagringsdirektivet som jeg synes er viktig å få fram. Det første er at det er betydelig mengde data som skal lagres, det er det ingen tvil om. Og som folk fortsatt vil benytte seg av, selv om det finnes kommunikasjonskanaler som man vanskelig vil kunne avdekke gjennom datalagringsdirektivet. Og jeg vil, før jeg svarer på hver eneste teknologi, ha et sikkert svar, så skal jeg komme tilbake til spørreren om det. Men samtidig så er det altså sånn at dette utvikler seg i flere retninger, slik at den teknologien som for bare noen år siden ikke var mulig å etterspore fra politiets side, er i dag mulig å etterspore. Så også politiet og myndighetene har muligheter med utvikling i forhold til hva man faktisk kan avdekke på nye informasjonskanaler. Men at noen er vanskelig nå, helt åpenbart.